O dikkat! Emel! Dinkler! O koşuyor! Sander Weinstein! Flott gjennom til Ullersmo. Ullersmo da! Du setter ballen i mål. Da det 1-1. Fredrik Ullersmo. Stop!
kan bli med meg! Fart! Spill! Gå igjennom! Det är en modell!
Til å fange den ballen. Ikke satt på de helt store prøvene enda. Ulrich av kipperen. Ullersmo får frispark. En av dem. Eitor Bjørulfsson. Og så det Markus Gulliksen.